Nå skal jeg og Amalie ned i stallen og sjekke til alle dyra at alle har det bra nå, før vi skal gå og legge oss. Amalie, se her. Oi, se på de sporene. Se om noen har vært der. Å nei, hva kan ha skjedd? Håper dyrene har det bra. Se her, det har vært noen ute i snøen. Oi, Gud, det er meg. Hallo, jeg er Lovensen. Og nå vil jeg hjelpe dere å rydde litt. Men så ser jeg det at dere skal ha juleparken her til helgen. Og det gleder jeg meg til. For da håper jeg at dere kommer med grøt til meg. Gjør dere det? Da blir jeg kjempeglad. Og så ta med alle barna. Ja!